2016 så tok veieren over. Det var jo slitsomt, hardt. Det var jo 14-16 timer jobbing, og kroppen tålte ikke til slutt. Jeg heter Emil. Jeg jobber som spesialarbeider i renovasjonsetaten, og har jobbet nå i 15 år. Det vi gjør er å hente inn restavfall og pappere, at Oslo gatene holder seg rent og pene og fine. Alle blir fornøyde da, når vi henter inn restavfall og pappere. 2016 så tok veieren over. Det var jo slitsomt, hardt. Det var jo 14-16 timer jobbing, og kroppen tålte ikke til slutt. Når vi er ute og kjører nå, så må vi låse oss inn i bakhåret for å komme oss fram til beholderne. Når norsk innring hadde sist, så var jo alle nøkler sortert. Så tok veieren over og bare tok alle nøklene fra hverandre og bare puttet i en boks. Ingen visste noe om hvor nøklen passet. Ingen visste hvordan man skulle tømme bilene. Absolutt ingenting. Vi så mange sure folk, og de ble glade etter hvert da, når kommunen tok over at vi ryddet opp for dem. Da. Arbeidsdagen nå er jo mye bedre enn nå. Folk og ansatte her er mye blidere og glade. Nå får jeg folk tid til å være med familien min og hente guttungen. Jeg kommer til å bruke min egen stemmerett på at kommunen skal ha det videre, og at det ikke kommer til å bli privatisert. Og jeg håper dere bruker stemmeretten deres også.